Hei hei, og velkommen tilbake til FBL Njø og vårt studio. Vi i Game Week 6, og vi skal selvfølgelig få fantastiske tips til dere der hjemme, så dere kan gjøre en god runde i Fantasy Premier League. Dere klare for tips? Ja, det dere. Da dere klare for ukens gjest. Her min gode venn Einar Tørnqvist. Ser man på. Fantastisk. Det ser man på. Fy faen. Puddrakt. For en tøff drakt du har på deg da. Tusen takk. Ja. San Marinos landslagsdrakt. Det jo helt vansinnig og du har pyntet her i dag. Jeg så deg jo stå på siden av deg hele veien. Ja, jeg hadde deg i sideblikket når jeg kikket inn. Ja. Så jeg visste at du så sånn ut. Ja. Men det var liksom ikke før du kom inn at du liksom skjønte at oi, her dette skal på. Dette ser seerne for første gang at du ser sånn ut. Og det er litt artig, tenker jeg. Den fin. Vi går rett på med ukens første tipsspalte. Dere vet alle hva ukens første tipsspalte er, og det nå kjører vi! Det er vel ikke noe hemmelighet at Sergio Kun Aguero er mitt. Ja, men jeg vet det veldig åpenbart å si det. Selvfølgelig. Men jeg tok en hit denne runden her. Jeg nappa ut min gode venn Dele Alli. Ja. Satt inn Silva fra City. Ja. Bearbeidet litt grann kronasje på den. Ja. Nappa ut. Monier, jeg hadde 4 mil i banken fra før, det skal sies. Og det veldig deilig å ha litt i banken. Men du velger Aguero som første tips på en ny kjøvi. Han skal spille hjemme mot CryPie. Vi skal kjøre i gang med neste tipsspalte, og det nummer da. det mulig? Faen for type. Gutta fra Tønsberg. Gutta fra Tønsberg-distriktet. Ja, du ikke fra Tønsberg. Jo, Stokka har blitt nå en del av Tønsberg. Ja, den nordlige bilen hvor jeg fra. Det nummer A. Ukens tips på det nummer A. Hva sier du, Einar? Vær så god. Du vet hvordan det man har en tendens til å falle for de spillere som gjør det godt forrige runde. Man har lyst til å være med på pengestimen oppover. Man har lyst til å cashe inn og gjøre det de gode spillerne gjorde forrige runde. Vel, her mitt tips. Gjør det motsatte da vel. Hva med å sette inn Kane da? Det noe med det. Det noe med det. Men hva gjør du med den siste spissen da? Du har Kane og Aguero. Hva gjør du med Lukaku? Hva gjør du med Firmino? Kane var bare tips. Jeg har det ikke selv. Jeg vil ikke gjort noe som noe med det. Jeg gjør bare ting som fremstår logisk. Men det noe med da. Velg tre spisser da. Eller vil du kjøre to? To dyre, eller vil du ha tre dyre og droppe mye av midtbanen? Jeg har tre dyre nå. Jeg har ikke hatt det før. Tre dyre. Og da har du en døv midtbane. Ja, det har jeg. Ja. Eller jeg har OK-spillere. Jeg har Eriksen. Ja. Jeg har David Silva. Ok, ja, fint. Jeg har Choupo-Moting. Jeg har Cork, og jeg har Carroll. Choupo-Moting? Ja. Hvor er han fra? Han er Oop. Oop. Hvor er han fra? Hvis du spiller den? Kamerun, Stoke. Det Stoke-spillere? Det ikke alt man vet om fotball heller. Altså, man lærer jo nytt om vi har bare selv som programleder. Skal du ikke si spørre hva OOP betyr? Hva betyr OOP? Out of position. Han spiller spiss og er lista som mistballspiller. Ja, ikke sant? Mm. Og det jo veldig greit å ha sånne spillere som out of position. Mm. Og som, men mener de som King? Som altså, som de spiller som spisser, men satt opp midtbane. Det betyr at de får midtbanepoeng. Det helt riktig. Mm. 5 poeng per scoretemål, i motsetning til 4 per scoretemål. Joshua King jo midtbanespiller i år, men får spisspoeng, altså 4 poeng per scoring, selv om han midtbanespiller. Det det motsatte. Tusen takk, Kjenne. Neste tipsspalte vi skal dra i gang sveiva på, det en liten tipsspalte som heter Sjåpå her, ja! Det jo litt når det kommer tips, litt tips, antagelig slurk av øl når det kommer tips. Det kan jo bli litt så det Chamener. Chamener? Har du hørt på T-podcasten? Ja, med Elisabeth Karev og Tina Williamson. Sier Chamener deg. Men jeg har alltid sett Chamener. Ja. Jeg har sett Chamener. Jeg sier ikke at du kan ha vært først på det. Men det har i hvert fall spredt seg til podcasten T. Jeg sa Chamener sine leke barneskolen. Hvem nummer 6 på Manchester United? Paul Pogba. Men han jo uten beskade. Hva skjer da? Hvem kommer inn til 5,5 eller 5,0? Ferreira. Fellaini kommer inn. Choupo-Heria! Han skal spille. Han skal spille, men Fellaini kommer inn. Han er jo mer en person, en spiller som... Han mer en person. Det en person, en spiller, ikke som fyller mer enn han... Kan spise.
kan altså han fyller en god han fyller posisjonen sin. Ja, absolutt. Men han ikke noe sånn som gjør noe ekstra, synes jeg. Nei, men han også en veldig hissig fyr på dødball. Men han en poengsanker I FPL, tror du? Se på her, ja. Om han gjør det, så kan du sitte og si se på her, ja. Så ukens se på her, ja. Jeg sier Fellaini, ja. Ukens se på her, ja. Fellaini. Se på her, ja! Beklager. Vi har byttet ut ukens hysj-hysj med en ny spalte, og den nye spalten for uka, den heter «Jeg blir forbannet når jeg hører dere». Jeg blir forbannet når jeg hører dere! Åh, trass jeg gjort! Jeg blir forbannet når Ducoré skårer. Hvorfor det? Fordi det masse folk som han koster 5,1, han koster 5,0 utgangspunktet. God spiller som koster lite. De som satser på han, ante ingenting om han. De bare så at det var mange andre som hadde kjøpt den. Så han var en hype. Han var en hype. Se på her, ja. Jeg blir forbannet når jeg hører der, ja. Det nummer da. Det nummer da. Det nummer da. Du må ikke blande spaltene. Nå kjører vi! Nei, du må aldri blande spaltene enda. Neste tipspalte vi skal ha for dere der hjemme, det det selvfølgelig ukens gjest selv som står for. Og Einar, hva har du kalt ukens tipspalte? Hva sa du, Sari? Det 15 spillere på Fantasy Premier League til under 5 millioner som har flere poeng enn den dyreste spilleren, Harry Kane. Stikk den opp I fitta. Det sant? Ja. Hva sa du, Sari? Tusen hjertelig takk for at dere fulgte med. Vi skal gå gjennom tipsene til Einar. I spalten «Nå kjører vi», så valgte du... Aguero, Aguero. Og tipsen og spalten det noe med da så valgte du Kane. To ganske obvise valg, men det vanskelig. Ja, populære valg. Det vanskelig Absolutt. Å vite om du skal ha to eller tre spisser og hvem den tredje spissen skal være og hvordan du skal sette opp den midtbanen deretter. Det vanskelig. Det et vanskelig spill. Ja, det vanskelig. Det kun én vinner. Ukens se på Heria så valgte du Fellaini. Ja. Han I stedet for Pogba, fyller rommet ganske greit etter Pogba, men ikke helt på samme måte. De må jo stille om litt av spillerstillen litt der. Og så var det spalten «Jeg blir forbannet når jeg hører dere». Ducoré. Ducoré. Jeg blir forbannet når jeg hører det. Ja. Og så avslutta vi med din egen spalte som het «Hva sa du, Sari?» Den fin. Og da valgte du? Kane. Kane igjen? Ja! Det 15 spillere til under 5 millioner som har mindre enn Kane. Som den dyreste spilleren på spillet. Det var alt vi hadde for I dag. Jeg håper vi har vært til nytte for det der hjemme som Fantasy Premier League-spillere. Bruk noen av tipsene, eller ikke gjør det. Vi har I hvert fall sagt vårt for denne gang. Det en gang. Vi har I hvert fall sagt vårt for denne gang. Det en gang. Og vi ses neste uke. Det var veldig hyggelig at du kom her. Det veldig hyggelig å få være her, Morten. Ja, ses vi på bordet der borte etterpå. Der, ja. Jeg kan bare trekke stolen bort. Ja. Jeg kan bare bort. Nei, bare jeg har egen stolen. Det jo her. Jeg har egen stolen. Jeg hadde ølen her ved siden her. Så startet, jenter.